Det er klart, det er jo Gaben som sier at nå må du bare fortsette å åpne cases, fordi nå får du den. Nå får du kniv inn, Gaben. Det må være så rått, fy faen. Ja, latterlig. Man, jeg får litt... Nei! Du får en kniv forbi! Nei, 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 nei. Jo! Nei, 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 hysj. Jeg får en gull! Hæ? Er det mulig? Neida, det er jo ikke det ut. Jo, det gjorde det. Det er helt... Jeg kødde ikke. Jeg har tåret øynene nå. Faen! Er det mulig? Faen, Gaben gir meg hjerteattakke her. Tenk at det ruller en kniv forbi. Kødde! Åh, det er lattelig da. Åh, shit, så mye rosa det var hos meg! To fuckings redline hoppet forbi. What the hell? Med en i mellom. En av oss kommer til å få kniv nå. I'm calling it now. You calling it? Jeg kaller at en av oss får kniv nå. Ok, sure. Ja, ja, ja! Nei, nei, nei! Fuck off! Åh, herregud. Ok. Omnipoint-doppler! Are you fucking kidding me? Se den teksten over hodet mitt her, folkens. Shit. Lol. Fuck, ass. Lol. Faen. Hi, by the way. Save highlight. Ja, gjør det. Takk for det. Jeg må legge det på grunnen min. Åh, herregud. I hate... Åh, I hate you so fucking much.